utenifra så ser det ut som en stor fabrikk bare. Men egentlig så er det utrolig mye innovasjon som skjer her. Det jeg synes er gøy på jobb er at det er mye variasjon i arbeidshverdagen, og at det ikke er en dag som er helt lik. Så det er møtevirksomhet, det er laboppgaver. Du har ikke samme problemstilling hver dag. Du har litt frihet til å styre hverdagen din selv. Du har spennende oppgaver. Du lærer ny kunnskap når du er i en sånn bedrift. Og så er du god arbeidskollega da. Når man er forsker på Borregaard, så er det jo ikke rart at man er litt på lab. Det er jo noe som gjerne varierer litt fra måned til måned. Det er en kjempestor fordel å ha nærhet til fabrikken. Man kan gjøre fabriksforsøk på veldig kort varsel. Man får det problemet som eventuelt har oppstått på dag 1. Bare at man har et fagmiljø på arbeidsplassen, at du ikke må gå ut til universiteter og snakke med andre og liksom hente inn konsulenter. Da. Du har mye ekspertise på bygget som du kan snakke om, og det er åpne dører og folk er hyggelige og tar imot deg når du kommer inn. Og, ja. Så jeg vil si det er veldig, veldig bra åpent arbeidsmiljø. Da. Og vi finner på ting etter jobb. Vi har også en løpegruppe hver onsdag, så det er veldig mye gøy som skjer hvis man har lyst til å være med på noe. Da. Som trainee da, eller forsker for så vidt også, så har man jo da muligheten til å utvikle seg veldig mye, både som forsker, men man har også muligheten til å gå utover forskning og for eksempel jobbe litt mer med det administrative. Men så kan man også, som noen, velge å bare fordype seg på én ting, for det er jo også noe som Borregaard trenger. For meg så har det grønne fokuset i Borregaard veldig mye å si, og det var også i tillegg til trainee-programmet en av hovedfaktorene til at Borregaard var et sted jeg hadde lyst til å jobbe. Da. Vi føler det litt spesielt da, at vi jobber i en sånn bedrift. Etter at jeg begynte å jobbe i Borregaard, det var da jeg faktisk skjønte hvor grønn bedriften var. Du vet egentlig ikke helt hvem er det som faktisk er grønne. Men det er virkelig Borregaard.